Helt siden Erna Solberg overtok som statsminister, har forskjellene bare økt og økt. Vi i Rødt har hele tiden sagt at for oss er kampen mot Forskjells-Norge den aller viktigste. Rødt vil bygge ut den offentlige velferden, ikke overlate den til kommersielle aktører. Det betyr at tærne må være en del av kroppen. Vi må tette hull i velferdsstaten. Og så vil Rødt ha en kraftfull og rettferdig klima- og miljøpolitikk, der vi ikke bygger ned naturen med vindkraft og motorveier, men i stedet begynner jobben med å gjøre oss mindre oljeavhengig, finne gode, kollektive og rettferdige løsninger, der vi forbruker mindre og deler mer. I år er det vits å stemme på Rødt. Vi ligger an til å bryte den magiske sperregrensen på 4%, og da kan vi gå fra én representant til 7, 8, kanskje 10 representanter. Og det vil være helt avgjørende for å få et regjeringsskifte, og det vil være helt avgjørende for å få en ny og rettferdig politikk.